Ja, jeg tror du må komme og sette deg nå, for nå er klokka der. Hva er det? Nå er faktisk de første gjestene, de har kommet allereie. Det er de, det ser jeg. Og vi har fått fint folk i studio, Kenne. De fineste. Ja. Selveste fru ordfører Trine Lindborg. Og så, da må vi gjøre litt sånn reverens. Litt, ja. Skulle... Nei, det er forsiktig nå. Du byr på. Det er godt vi har doktoren med oss. Ja, det er godt vi har doktoren med oss. Kommune, nå med assisterende kommuneoverlege. Dette er ikke lett å få riktig. Jonas Nordvik Dale, velkommen. Takk. Dere to har jobbet tett dette året her. Dere har liksom blitt ført sammen av krefter ut forbi dere selv. Korona, på en skala fra 1 til 10, hvor lei er dere? Er det noe vi skal svare likt? Jonas allerede. Men du kan begynne, så kan jeg så kan du supplere. Kan jeg legge meg. Erna Solberg har jo sagt at hun er møkklei. Ja da, og klart at jeg tenker at jeg er like lei som de fleste andre. Ja. Var det et sånt diplomatisk veldig måte diplomatisk å svare på? Ja, ja. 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 Og legen da? Ja, det blir liksom kanskje upopulært å si, men på en måte, jeg vet ikke om jeg er så lei, for det er klart at vi får så mye til i denne kommunen, og vi samarbeider så godt, og som en sånn samfunnsmedisiner, så er jo dette litt, altså, det er jo på en måte et spennende del av yrkesutøvelsen, sånn at, altså klart den er lei, men samtidig så er det spennende å jobbe med, og givende å jobbe med, og vi får til mye. Ja, du blir litt nerd, du, på faget ditt, rett og slett. Ja, det blir jo egentlig det, sånn at, så jeg er jo enig med Trine, at vi er jo klart vi er lei, og vi vil jo gjerne på en måte gjøre som vi vil, men samtidig så, ja, det er spennende. Det er spennende tid å jobbe med det vi jobber med. Men du er familiefar, og jeg tenker, hvor mange telefoner får du i løpet av et døgn? Det er mange. Og ungen er jo litt sånn hjemme at når de ser telefonen ringer, så skjønner de, da legger de fra det vi driver med, og så går de og finner på noe annet. Og det har jeg bare gitt opp deg? Jeg har gitt opp. Fruen himler med øynene, men jeg får lov å gjøre som jeg vil. Har du noen gang telt, Trine, hvor mange telefoner du får på en dag? Nei. Det har jeg faktisk ikke. Men det trenger jeg inn, kanskje litt sånn uavhengig av korona for min del. Da. Men allikevel, nei, det går ikke an. Men det er jo noen dager som ikke er så hektiske som andre, så for all del. Sånn, så. Nei, det teller vi ikke. Vi hadde jo, nå har det roet seg ganske greit. Ja, nå har det roet seg. Og vi hadde jo en topp som alle andre, men vi hadde jo lenge veldig fine smittetall sammenlignet med altså, sammenlignbare kommuner i Bergens område. Om det var flaks eller om det er dyktighet, det kan vi. Men vi hadde i hvert fall veldig fine tall. Og så gikk jo det opp, men det gjorde det for alle. Og så har det jo nå falt veldig fint ned. Nå har vi ikke hatt noe, jeg tror, siden 4. desember. Jeg synes folk har vært utrolig lojale og heier på det vi gjør. Så er det selvfølgelig noen som er uenige eller som synes at hvorfor akkurat det tiltaket? Mens vi har jo hele tiden snakket, og det kan jeg forstå. Sant? Men det var jo liksom det er den totale summen, for vi vet jo kanskje ikke, det er jo ingen av oss som helt har fasiten på hva som virker. Kan vi sammenligne med 2017 liksom? Nei, og vi har ikke stått i denne situasjonen før, sant? Og så visste vi litt i mars, så visste vi litt og litt og litt, og så vet vi mer nå. Så tar vi noen avgjørelser basert på det vi vet. Og så kan det jo hende når vi kommer til mars 2021, så liksom, ja, det hadde kanskje ikke vært helt nødvendig, eller kanskje burde vi gjort det sånn. Ja, det blir helt sikkert noen ting. Og sånn vil det jo bli. Det er en helt ny situasjon. Men du, nå er jo dere to, altså dere har jo utrolig makt da, i Bjørnafjorden kommune. Det må jo være veldig deilig. Dere lager forskrifter i hytt og pine, bestemmer hva vi kan gjøre og ikke kan gjøre. Og jeg lurer på, er det mulighet for oss å ta inn en bitteliten forskrift om at for eksempel menn kan vaske mer opp, delta mer på klesvask, altså at det kan det ha noe med Jonas er sikkert enig i det. Altså, er det mulig å komme med et sånt ønske? Jeg må jo bare si det, da rekner jeg med at du vil omdefinere de der KKL, jeg vet ikke, kvinners kamp. Ja, jeg vet ikke, men dine ord, Lindborg. Nei, jeg bare ble noe litt sånn kreativ i hovedet, jeg da, sant? Og så da tenker jeg, det skal være noe forskriftsfest. Jonas, få høre forsvarstall. Hva gjør du i heimen i jul? Ja, kvinners kamp for å late seg, kanskje. Har du tenkt på den før? Ja. Velfortjent? Nei, ja. Nei, jeg regner med at min fru til slutt ser dette, da, så jeg skal kanskje ikke påbruke meg alt for mye. Men jeg føler vi har en grei fordeling, for vi gjør det vi er best på.
Så altså, lage mat er jeg ganske god på, rydde er ganske god på. Du verden. Men vaske klær, jeg stort sett alle ullgensere vi har når vi steg prøver å vaske blir ødelagt. Den typen, ja. Ja. Har du kokt deg? Ja, det pleier å bli sånn. Skjorten har jeg strøket selv i dag, og det gikk noe så det gikk. Fantastisk. Men, ja. Sånn du var at, veldig fin i dag da. Ja, var det. Og så er det en grunn til det da. Ja, det er jo en grunn. Ja. Han har jo pyntet seg for oss, men han har jo bursdag i dag. Ja. Og da trykker vi på applausknappen. Ja. Hei, gratulerer med dagen! Du er ikke noe å skåle med meg og deg, Marie. Men, altså, han skal få en liten kvast her da. Ja, litt avstand, sånn som det skal være. Ja, takk, takk. Gratulerer så mye. Vi har ikke hørt med hvor gammel den jubilanten er. Nei, 35 er jeg blitt nå. Ja. Du har jo lyst til å bli eldre, for det, til eldre du blir, til mer pondus får du som lege. Ja, er det ikke sånn? Ja, det er litt sånn, og i hvert fall i grå hår. Altså, jeg har en kamerat, vi er like gammel, og han er nesten helt grå i håret. Han ser jo veldig klok ut. Ja, helt annen autoritet enn det du har. Har du prøvd briller at det... Ja, men det, der ser jeg så dårlig, så det må helst ha uten... Trine Lindborg, det har vært et hektisk år. Du er nettopp ferdig å få budsjettet i haven, og vi skal ikke gå inn og snakke om det, men blir det juleferie på deg nå, eller? Ja, det blir jo litt julefri. Ja. Sant? Det er jo det viktigste, å finne de lommene som er mulig å finne, og kose seg med det. Får du noen hjem til jul? Hjem og hjem. Jeg er jo nettopp blitt mormor. Jeg må jo få lov å si det. Ja, gratulerer. Ja. Så jeg skal jo selvfølgelig være sammen med deg. Og så, nei, så det blir en vanlig, rolig feiring, tenker jeg. Så kos oss. Ikke tid til bords på julaften? Nei, det har ikke plass til den leiligheten som vi bor i, så det blir det ikke, nei. Så jeg er innenfor, Jonas. Ja. Ja. Men du da? For du, altså, du er altså oppvokst på fjellsiden i Bergen, og så har du funnet deg en kone fra Lysefjorden, og så bor dere på Lekven. Hvordan blir julefeiringen i den Nordvik-daleske heim? Ja, nei, det blir oppå fjellsiden. Vi må jo bytte, sant? Så vi har annet hvert år her på Os og annet hvert år i Bergen. Så nå skal vi oppe på Skansemyren og feire jule. Og det er jo litt artig, fordi at vi er jo, så mor kommer vel egentlig sånn fra Østlandet sånn til syvende og sist, og min far er bergenser. Og mor tåler ikke lukten av pinnekjøtt, og far vil egentlig ikke helt se denne ribben. Sånn at så lenge jeg kan huske, så har de da drevet og kranglet på kjøkkenet og laget dobbelt opp av alt. Og i mange år så måtte far over til naboen og få pinnekjøttet derfra, så ikke det skulle lukte i huset. Så det blir ikke jul uten litt krangling? Nei, litt sånn velmente krangling. Og så når alle setter seg til bord, så har han liksom glemt at det var det lukter, og så spiser han og koser seg. Men vi husker veldig godt de der diskusjonene med det der spesielt pinnekjøttet. Har ikke funnet sånn kompromis da, at det ble svinesteik i stedet for? Nei, jeg har prøvd, akkurat det jeg prøvde å introdusere, det gjelder kalkun, men det... Nei, jeg er jo gift med en østlending, så vi måtte jo finne noen sånne der, sant? Så det, da er det, når vi er på Vestland og feirer jul, så er det pinnekjøtt på julaften, og svineriet vår første dag, og så er det omvendt når vi er på Østland. Går det an å spørre hvor tid julestemningen kommer nå som vi er voksne? Altså, det husker vi fra vi var barn, sant? Et godt juleminne, men hvor tid kommer han nå? For meg er det litt sånn forskjellig. Altså det kan jo være at du plutselig ser noen skjønne nisseunger som har grøtfest, eller det kan være, og så kan det være noe musikk, eller det. Jeg går ikke sånn rundt og kjenner på den veldig lenge, men det kan være mange sånne små glimt. Men leter du etter henne? Ja, jeg vet ikke, jeg er ikke så fryktelig julete. Men det er jo mange fine tradisjoner, og jeg koser meg jo, jeg gjør jo det. Ja. Du da, Jonas? Jeg er så ung enda at 1. desember, for da åpner jeg sjokoladekalenderen luke igjen. Ja, hva type kalender? Er det sånn billig utgave, eller er det sånn akkurat til oss? Nei, altså når jeg var liten, så var det jo sånn billig sjokoladekalender. Ja da, men min kone har alltid kjøpt litt sånn konfektsjokoladekalender så lenge vi har vært sammen, og det begynner å bli noen år, så da er det det. Ja. Så den er veldig god 1. desember, og nå 17. Så begynner den å bli litt sånn, blir litt lei enda. Vi spiser sjokolade hver dag. Ja. Men du, skal dere jobbe i jula? Det blir nok litt jobbing på meg. Jeg håper på at jeg finner noen lommer som jeg har, ja, og noen fridager. Men har jeg egentlig aldri helt fri. Men du har mobilen på nattbordet, og den er på. Ja, også. Men jeg har jo vært, i den tidligere jobben jeg hadde, så var jeg jo vant til å jobbe når det var helgedager også. Sant? Så det er ikke helt sånn uvant for meg da. Men legen her da, skal du ha vakt i jula? Sånn legevakt? Ja, jeg jobber jo mye i klinikken også fortsatt, så jeg jobber jo mye legevakter og mye bakvakt for de
de unge uerfarne, sånn at jeg tror stort sett alltid er på jobb i en eller annen variant. Men jeg er noe selvvalgt, så jeg trives noe med det. Ja. Vi må i hvert fall takke så mye for at Trine og Jonas kom her på besøk til oss. Og, de har fortjent litt grann, heder og ære, og det er meg som har fått æren. Og, ja. Jeg tror det er jo sånn sant, smittevern. Kohorten. Så dette må dere må medaljere dere. Det er en god forsterkning til julekalenderen din i sjokolade, Jonas. Ja, den her er fin. Ja. Og i mellomtiden, mens de får det, så kan jeg sette over til reporteren vår, Benjamin Søgne Olsen, som har vært på tur til Fusa. Fusa Bu- og Behandlingssenter, der de faktisk, mange av de i hvert fall, må jobbe nå i julen.